Velkommen tilbake, Jonas! Tusen takk, tusen, tusen takk! Det er vanskelig å bukke sånn skikkelig på det bordet her, men jeg er tilbake. Vi matcher i dag også. Det gjør vi. Ikke litt. Bevisst. Første gang noensinne tror jeg at vi matcher. Det tror jeg. Tusen takk, kjære til Thea, som tok min rolle her forrige fredag. Det ble litt sånn koronakluss. Det må vi regne med at skjer i disse dager. Ja, det er jo utrolig at det ikke har skjedd meg nå. Det er alltid deg. Ja, det er alltid utrolig nok. Men nå har jeg kommet for å bli. Ja, og jeg sitter i min gode stol. Ja, du trives best der. Jeg gjør det, jeg gjør det. Bedre der enn på sofaen hjemme. Ja, sofaen, det er helt riktig. Det blir ikke så mye arbeid på hjemmekontor. Det er derfor det skrives hjemmekontor. Med GJ, fordi man gjemmer seg. Okay. Det er litt sånn humor i det. Litt humor. Det det. Vi må ta for oss denne ukens siste store snakkes. Ja, Maskorama, eller? Maskorama-feber. Den herjer og har inntatt landet. Skylt over Norge som en bølge. Og nå er vi ferdig med å drukne. Det er fint sagt, det er språklig bilde. Åh, herre min altså. Har du sett på det? Ja, jeg har sett litt grann. Jeg har ikke sett hele programmet. Jeg så det faktisk, det er sånn jeg aldri gjør, men jeg så det liksom på nett-TV på søndag. Ja. Det er rart. Dagen etter? Dagen etter. Ja. Fordi det var så mye skriverier om det, og... Det har de fått til. Det er mye blest. Fått litt negative tilbakemeldinger av det som er fra disse ekspertene og proffene som omtaler programmet, men... Seertallen ljuger ikke. Det var over 800 000 som så programmet, og sikkert enda flere nå, fordi man må titte innom i løpet av uka. Og det er jo en dritenkel underholdning da. Hva er det å kritisere på en måte? Det er sånn, man blir nysgjerrig og koser seg. Det er litt dårlig her og der, men ja, det virker lovende. Ja. Det er noe vi ikke har sett før. Jan Thomas var innom her for et par uker siden og sa «Dette blir bra, Jonas». Og så tenkte jeg, ja, men da gjør det vel det da. Jeg var innom å titte på et klipp, for jeg synes det var veldig gøy at Silje Nordnes, som jo er programleder, blanda, hun fikk litt kjeft for det, blanda fordi hun som programleder skal ha oversikt og kontroll, ikke sant? Ja, ja. Så hun spurte jo Jan Thomas Gjette at dette var Tjave blant bak den ene masken. Her ser du hvor fort man kan si feil ja, på direkte sendt TV. Han foreslo Tjave, hun sa hæ, mener du Tjave fra Karpe? Så sitter panelet der, nei, Tjave fra Madcon. Og der må vi ta Silje i forsvar. Ja, fort gjort. Hvor mange ganger har ikke du gjort det? Veldig fort gjort. Du har tatt mange. Det skjer hele tiden, og hun er stresset og i kampens hete, og hun har jobbet med radio mange år, så den der har hun. Ja, det er fort gjort da, herregud. Mm. Var det du? Du tok en navneblom en gang. Kylie, Chris, Kasper, Jenner. Kasper, Jenner. Ja. Det er fort gjort. Flere. Jeg har gjort det før, sikkert jeg, og mange ganger. Men har du noen sterkere meninger om hvem som skjuler seg bak noen av maskene? Nei, jeg har ikke ingen. Peil, jeg. Jeg tror egentlig ikke, for det er litt too obvious, men den engjørningen, det hadde jo vært supergøy om det var Märtha Louise, men jeg tviler. Jeg tror de prøver å få til å virke som det er det, og så er det ikke det. Okay. Men hvis det er det, oh my lord. Ja, det er fett. Det er rått. Og så Shaman Durek i den andre. Da sier vi det sånn. En annen ting som begynte denne uka her, Basic Bitch, vi har møtt chicksene. Ikke chicksene, chicksa. Vi starter med et aldri så lite intervju med disse kvinnene her. Allerede så har jeg prøvd dette her gått opp skogen. Vi har blitt veldig, veldig gode venner. Basic Bitch handler om fire jenter som er og kommer fra Tønsberg. De bor der, og de bor i kollektiv sammen som heter Musehuset. Det er jo dritbra! Eller du er tilbake i Musehuset? Det er jo mange som har dratt paralleller mellom Hvite gutter og Basic Bitch. Og det er jo noen helt tydelige likhetstrekk ved at det er fire gutter, og vi er fire jenter i cirka samme alder. Men vi ønsker jo da å fortelle historier som vi ikke har sett blitt vist på TV før, da. Også på grunn av at det har vært ganske få serier med fire jenter i hovedrollen. Anine, du har ikke dobbelttaket. Ja. Nei, er det noe? Hvem er det som sier det til deg? Det er hvis du sier det, jeg bare sier det. Det er ikke greit. Så har det jo vært en litt annerledes innspilling da, med tanke på korona. Regi og sånn, jeg måtte passe på at ikke det går folk i bakgrunnen med munnbind, for eksempel. Men jeg tror liksom Bent har vært på vårt lag, fordi i det vi var ferdig med innspilling, så var det liksom shutdown igjen. Og vi rakk akkurat å komme på i tide med innspilling, så jeg tror han gleder seg veldig til Basic Bitch, virker det sånn. Hva er det du gjør? Det har jo vært litt vanskelig dette med nærhet på grunn av korona. Og egentlig mest cleaning. Så da har vi vært litt sånn kreative, men jeg vet ikke hvor... Altså, jeg har hatt en sånn variant. Jeg hadde lyst til å teste ut den der hvor man holder sånn og kysser. Men man holder det på foran leppene. Det er der egentlig. Den gode gamle der liksom. Bare i kyssingen på ny og litt sånn. Vi hoppet over kyssingen og rett på sex. Har det blitt en go-to, har det ikke det? Jo. Direkte konsekvens av korona. Singletown er over for i år, og det aller minste vi kan gjøre er å fortelle dere hvordan det gikk med de forskjellige parene. Ja, for fra før så har vi jo sett at Celine og Edvin,
Charlotte og Emir, Jenny og Emil, og Marius Stian valgte å forlate programmet som kjærester, noen som betydde at det var tre par igjen i den siste episoden. Og folkens, slik endte det. Vær så god. Vi har jo hatt litt diskusjoner, det har vi jo hatt, og det har jo vært litt drama der inne. Jeg tror jeg er en effekt på her. Nei, det kan jo også ha at en single gutt som tar single valg og får oppmerksomhet. Synes du det er effekt på? Leke med en til sine følelser. Iris var Iris, Michelle. Hvor er dere i dag? Vi er venner. Ja. Som alltid så klarer vi alltid å ordne opp. Men uansett hvor sint jeg blir på Michelle, så vet jeg at uka etterpå så finner vi ut av det. Vi har det veldig fint. Vi har egentlig kommet styrka ut av dette. Jeg var ikke redd, eller jeg var redd, men jeg var også veldig sikker på at dette kommer til å gå bra. Marius og Marielle. Vi fant litt ut av det egentlig underveis, og vi er veldig glad vi var med på det. Jeg vil gjerne ha henne i livet mitt, men det blir ikke som kjæreste. Det blir da som venn. Vi får sikkert ta en samtale på utsiden, så får vi se om vi blir venner eller ikke. Jeg kan ikke ta stilling til det akkurat nå. Hvordan stemningen er mellom dere i dag? Det er ingen dårlig stemning. Vi er veldig gode venner, og alt er bare good vibes. Vi er veldig glad i hverandre, og vi kommer til å fortsette å ha et bra vennskap på utsiden. Funky junior Noah Astrand har meldt seg opp til førstegangstjeneste, så vi har ikke fullstendig oversikt over hva han kan ha funnet på i brakkene der den siste tiden. Men under innspillingen av Funky Fam så var han flere ganger åpen om dette med å være jomfru i en alder av 18 på det tidspunktet der. Se på dette. Er du jomfru? Ja. Det sto her, ja. Jeg har vært ganske åpen med det på Insta, og jeg synes egentlig det er helt greit at jeg spør om det. Jeg visste det kom, så det var ikke noe. Blir det noe puss-puss da? Hæ? Blir det noe puss-puss? Det er ikke puss-puss. Du vil det? Nei. Nå må du nå være jomfru hele russetiden. Er det et bevisst valg du tar, eller? Nei, det er ikke et bevisst valg. Vi skulle gjerne få gjort noe mer, altså. Russekortet til Vastrand. Miste jomfru da, Marielle, på russetiden. Det har bare ikke vært anledninger for det og sånne ting, da. Planlegger du å miste jomfrudommene nå? Jeg må det. Du må ikke. Jo, jeg må. Det er best å vente. Jeg stresset faktisk mer enn mye før, men ikke noe lenger. Hvordan går det med damene nå? Ikke nok på datingfronten, ikke nok på den fronten til nå. Du er veldig single? Ja da. Veldig. Forrige uke kunne vi jo se at Simo ble snytt for premiepotten i Paradise Hotel da Bettina valgte å kaste kula rett foran ansiktet hans i finalen. Ja, men Bettina har absolutt ikke noe dårlig samvittighet for dette, og har på ingen måte tenkt til å gjøre opp for seg. Kan ikke du fortelle oss hvorfor, Bettina? Simo var den eneste som gikk der ifrån, tomhent. Men jeg planlegger ikke at kjøpe noen trøstegave. Kom igjen, altså herregud. Han skulle släppa kulan på mig. Det hade varit en annan sak hvis han satt i synken innan och bara jag skulle aldrig kasta den på Bettina. Då kanske jag hade haft lite, alltså dålig samvittighet. Bettina, du får 200 000. Tack. Hela juryen får 27 000. Simo, du får ingenting. 200 000 tjener jag kjapt igjen på 2 måneder, så det kan ses. Och vad jag tänker att bruka pengarna till, det vet jag typ inte riktigt. Jag kommer väl fortsätta leva mitt liv som jag gör nu. Men jag tänker att när typ corona är över, då skulle jag vilja typ kanske åka på någon safari eller något. Du kommer ikke unna det. Personer som melder seg opp til reality, de får mye oppmerksomhet og feedback i DM-en sin, enten det er positivt eller litt grann dritt. Det samme gjelder for Karianne Vilde. Farming Queen, ja. Deg om det. Se på dette. I innboksen min så er det bare positive ting. Jeg får egentlig bare fine kommentarer. Jeg får 2 stykker kommentarer i innboks, og da er jeg sånn blakt. Jeg har fått screenshot av Jodel, og der er det jo sykeste jeg noen gang har sett. Folk kommer med så falske anklagelser, og folk sier at jeg har vært mobber, at jeg putter glasskår opp i grøten til folk. Men jeg blir så sjokkert, jeg blir faktisk så sykt sint. Men det er jo en anonym app da, så folk skriver hva som helst bare for å få meg til å se dårligere ut. Det er ikke bare farmen folk sender deg meldinger om. Da vil jo folk gifte seg da, det er jo, du kommer daglig. Wow. Du kommer aldri til å angre for en date med meg, den får jeg ofte. Jeg så det her, fikk jeg tilsendt i går, at jeg tydeligvis dater Even Kvam, er det han heter? Og at jeg er eksen til Karl Aksel. To gutter jeg aldri har møtt før. Så du kan avbekrefte nå her og nå at du ikke dater Even Kvam? 100%. Jeg skjønner ikke hvor det kommer fra en gang. Hva er din sivilstatus i dag da? Jeg er single. Du har jo hatt en liten flørt inne på farmen med Sindre. Hva er stemningen der i dag? Vi er fortsatt gode venner. Så ikke noe mer
Nei. Du rørte mellom beina mine. Fikk vi med oss det? Ja, det var... Hva er det du... Har du en sånn på innsiden av trusa? En tælatutin. Det vet du. Nå trenger jeg en pust i bakken her, ass. Det er godt å være tilbake. Satt du nå og sa på direkte sendt TV foran tusenvis, 10.000, 100.000 av mennesker, at du har en vibrator på, mens du er på jobb, i skrittet? Mobilen vibrerte. Jeg fikk et varsel, og så vibrerte det, og den har jeg her. Shit, jeg er rysta. Jeg er rysta. Men det hadde ikke vært så... Vet du hva jeg må gjøre nå? Vi har en HR-avdeling her på jobben, som man skal melde inn upassende ting fra kontoret. Ok, ja. Så du tror ikke du hadde hatt flere saker på deg enn meg? Fy faen, jeg går og sier fra nå, ass. Ok, that's my cue to go. Jonas!